Do you want to play English? Or the sea star? Eller tyrkisk då. Fornøyd med den vitsen der. Velkommen til en ny episode. I dag spiller jeg en spill. I dag spiller jeg en spill. Det ikke en spill. I dag spiller jeg et spill som heter for Clown House eller Palacio Evi. Bare så det en liten disclaimer. Jeg liker ikke horrorspill i det hele tatt. Eller, jeg blir meget ukomfortabel. Det kan veldig mange av mine venner bekrefte. Så dette kommer til å bli en litt sånn spennende greie. Men jeg kommer ikke til å være som PewDiePie og være sånn Vi spiller på engelsk, vi tenker. Ja, vi satt på engelsk. Det må også nevnes det at jeg synes det er så vondt å skvette. Filmer er en ting. Filmer, jeg tror ikke jeg har sett en skrekkfilm. Jeg er på sånn, vet ikke, 8-9 år. Og det tuller jeg ikke med engang. Skrekkspill er en litt annen ting. Fordi da kan jeg på en måte, hvis jeg står foran en dør, så kan jeg vente og gå inn. Det er ikke noe stress med det. Hvis jeg ser en film, så er jeg på en måte bare støkk. Da kan jeg kan ikke vente med å gå inn en dør hvis jeg ser på film. Jeg kan trykke på pause, men da blir alle i rommet sure, så det... Det jeg merker nå er at jeg prater så mye. Jeg prøver å prate så lenge som mulig før jeg starter å spille, så jeg slipper å spille så mye. You're trapped in a darkened house with lunatic clowns due to a meaningless reason. You need to find the key to escape the house. Okay, so finn nøkkelen. Hidden in a random spot. Some of the clowns are evil and they want to kill you. Oh no, you don't know which. Oh. You have a pistol in your hand. Use it to defend yourself. Right mouse click. If you kill an innocent clown, you lose the game. Okay. Greit. Oh. Dadling. Det kommer til å bli ubehagelig, baby. Det er en clown. Hey man. What's up? Går det bra? Du vil ikke drepe meg. Nei, du vil ikke drepe meg. Åh, du vil så drepe meg, du. Eller vil du det? Vil du drepe meg? Åh, herregud, det er ikke lærsj. Sun is deceptive. Skal jeg skyte deg i rumpa? Ok. Death has a smiling face. Er det en klovn oppe i badekaret? Nei. Ok, først vil jeg lokalisere utgangsdøren. Don't disturb our loneliness. Sorry da, for at jeg prøver å være sosial, det... Nei, og få le litt. Det er en ting jeg ofte gjør når jeg spiller spill eller ser skumle filmer, at jeg prøver å... Fant jeg nøkkelen? Nei, det gjør jeg ikke. Herregud. Jeg prøver å le så mye jeg kan. Jeg må innrømme at det er ikke tidenes spill, det er det ikke. Kommer ikke til å gjennomføre dette spillet her, for å si det sånn. Ok. Nei, men da prøver jeg å skyte klovnen, ja. Jeg gidder ikke dette her mer. You are one of them now. Hæ? En gang til. Vil du drepe meg? Nei. Men det står at... Dæven, det er nøkkelen, jo! Woohoo! Nøkkelen min. Da stikker jeg. Bye, guys. You are free now. They are not. Play again for random key location and clown behavior, ok? Det er vel et av de minst underholdende spillene jeg har spilt på ganske lenge. Dette er jo ikke noe morsomt! Det er ikke skummelt engang, på en måte. Det ene, altså det skummeleste hittil, det er det her. Oi. Han ville drepe han. Ok, så det... Holder veldig hardt på den kniven der, Frode. You're free now, they're not. Play again for... Ok, sånn. Jeg vil ikke skvette, altså. Vil du drepe meg nå? Vil du drepe meg nå? Det er så dumt også, fordi jeg er så lett å skremme. Kjipt da, det burde være sånn at det er én klovn hvertfall som vil drepe deg per gang. Ok, det er nøkkelen. Ok, hva med deg, ja? Vil du drepe meg? Nei. Men... Herregud! Åh, herregud. Det gjør vondt. Men hæ? Jeg skjønte ikke... Det kom en lyd, men jeg kom meg jo ut. Dette skjer der. Han prøvde å drepe meg. Dø!
Åh, jeg får alle prikker i armen. Men nå prøvde du å drepe meg før jeg hadde nøkkelen. Faen, vis meg det. Vis meg det. Hæ? Faen, vis meg det. Faen, vis meg det. Sånn. Du død. Og du tappte i sjakk, så ja. Ok. Nøkkelen. Hvor er nøkkelen? Åh, herregud. Kan du drepe meg? Bare for å se hvordan det er. Det er sånn, dette er et tegn på at spilldesignerne var ganske late når det kom til hvordan de skal forklare spillet sitt. You're trapped in a darkened house with lunatic clowns. Due to a meaningless reason. Du kan tenke deg at hvis jeg synes det her er skummelt, da kan du se for deg hvor utrolig redd jeg blir av, skal jeg kalle det, gode skrekkspill da. Fordi lyden er jo egentlig mer enn nok til å skremme livskyten ut av meg. Så hva er det du mener med det her? Sun is deceptive. Skal du skyte den, eller? Nei! Nei, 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 nei! Oi, kan jeg lure inn? Shit! One, two, three, bang! Ja, han døde en... Han døde en glad laks da, det skal han ha. Dette er den første episoden jeg kanskje gjennomfører, hvor jeg bare gir opp før det har gått 20 minutter. Jeg avslutter denne episoden med et smell.